Hei, og velkommen til en ny video. Når vi er snille, åpne og fulle av kjærlighet, og ikke blir møtt på samme måte selv, kan vi fort stenge igjen. Vi stenger igjen hjertet for å prøve å beskytte oss selv. Men problemet med denne beskyttelsen, det er at vi også hindrer og selv å ta imot kjærlighet og alt annet universet ønsker å gi oss. Når vi er åpne som barn og ser at nesten ingen andre er det rundt oss, kan vi også etablere et spirituelt ego som gjør at vi tror vi er bedre enn andre. Noe som selvsagt ikke stemmer og er umulig, da vi alle kommer fra den samme kilden. Men det kan være verdifullt å se om vi har noen elementer av ego som skygger for vår egen indre sol, vår egen indre styrke og kjærlighet. Og se om vi har noe som skygger for vår egen evne til å være autentisk. Sånn at vi kan ha evnen til å gi og motta med like mye letthet og trygghet. For husk det, du er alltid trygg. Vi kan ofte som åpne sjeler ta på oss andre tunge energi som barn og oppover i oppveksten, når vi har et dypt ønske om å få en kontakt med andres stengte hjerte. Når vi som barn kjenner at de har stengt igjen, så kan det være veldig skremmende, fordi vi føler oss avskåret og avvist av de som liksom skal elske oss ubetinget. Og i et desperat forsøk på å komme nærmere dem, så kan vi ta på oss tyngden av den smerten de bærer på. Fordi vi da tror at de vil åpne seg mer. Lide mindre og elske oss mer. Og skape mindre drama. Dette er bakgrunnsmusikken til min barndom. Som liten, klarsynt, sensitiv sjel var det akkurat denne prosessen jeg holdt på med. Jeg prøvde å bære og hele tiden fjerne andres tunge energi, sånn at de skulle åpne seg opp og se meg, elske meg og være mer til stede og ta bedre valg for seg selv. Men det et barn ikke vet, det er at det fungerer ikke på den måten. Fordi alle har sin karma og sin læring. Men utfordringen kommer når man blir eldre, og man fortsetter med det samme energetiske mønstret. At når noen lider eller har det vanskelig, så føler man det er nesten som sin plikt til å hjelpe. Og prøver febrilsk å få den andre til å føle seg bedre. Sånn at det rett og slett blir bedre for seg selv å være rundt dem. Man synes det er vanskelig å se andre lide. Men dette er utrolig utmattende. Og dette er ikke en oppgave man har. Det blir også veldig slitsomt å være sosial og være rundt mennesker, da veldig mange mennesker er lukket. Men det som er aller viktigst å se på, det er det såret man selv som sensitiv. Og man har dette mønstret
av å ville redde hele verden og fri alle fra lidelse. Man må hile sitt eget sår. Det såret som kommer til overflaten med andre, som får deg til å ubevisst løfte mennesker rundt deg, uten at de verken har bedt om det, eller er villig til å løfte seg selv. Den lille jenta eller gutten må lære seg til at andre har ansvar for sin smerte, og at andre må lære å bære sin egen bør. Og andre må rett og slett få ha sin prosess i fred. Det er ikke din oppgave å redde på den måten. Det blir rett og slett å gjøre andre en bjørnetjeneste, hvis de aldri må kjenne på konsekvensen av sin egen energi, av hvordan de bærer seg selv i verden. For meg så har det opp igjennom ungdom og ung voksen nesten vært som en refleks. Hvis noen har vært litt nede eller sliter med noe, så går jeg rett i fikse løftemodus. Og den andre skjønner ikke hva som skjer. De startet i dårlig humør og endte opp i strålende humør. Dette er litt av en bør og et ansvar å bære. For den som bærer dette mønstret, eller såret. For i bunnen av dette såret så ligger frykten for å bli avvist. Frykten for ikke få den kjærligheten man lengter etter. Frykten for å ikke komme i kontakt med folks hjerter. For da vet man at man er trygg når folk er åpen i hjertet sitt. Så det kan være vanskelig å kjenne at folk har et stengt hjerte. For meg så kan det gjøre fysisk vondt. Men nå ser jeg det hele og kan navigere dette på en helt annen måte. Men vi kan også skape store skyggesider gjennom å bære våre sår. Og vi kan også komme til skade for å skape en stor identitet, et ego, som å være den healeren, hjelperen, fikseren, og den som alltid følger opp, alltid er nær og til stede. Man bygger en stor identitet ut av å være snill og flink. Jeg har vært sånn, fulgt opp folk, husket detaljer og avtaler folk skulle ha, vist at jeg bryr meg. Og dette er et kjærlighetsspråk, det er ikke noe veien med dette i utgangspunktet. Men det kan også gjøre deg fanget. Gjøre at du har altfor mange mentale plikter. Så jeg har sluppet tak i den måten å være på. Nå er jeg det hvis det kommer autentisk. Det er ikke en mental prosess som ligger bak å gjøre det. Noe jeg gjør for at jeg trenger anerkjennelse. Det er en stor forskjell. Og sånn skapes ulike identiteter. Gjennom sår som vi selv prøver å hile. Og vi identifiserer oss med de gode sidene av oss selv. Og jo sterkere vi identifiserer oss med disse sidene i oss selv, som er de lyse og snille, jo mer dømmer vi andre hvis de ikke har sånne sider. Dette fordi de virker truende på oss. Vi blir utrygge. Og føler oss ukomfortable. Hvis man ikke er flink til å ta vare på seg selv, og ikke flink til å sette grenser, og er veldig en som gir hele tiden, så vil andre som ikke er på samme måten, virke nesten litt skumle å være rundt. Så hele mekanismen med å ha disse ubevisste strategiene, det er å prøve å få kontroll på situasjonen.
Det hele kan være en kontrollmekanisme. Så alle forsøk på å ha strategier og bygge konsepter ut av ting kommer fra frykt. Frykten for ikke vite, frykten for ikke kunne forutse, frykten for det ukjente. Så i dag oppfordrer jeg deg til å se bakover. Og se om du har bygget noen strategier rundt din personlighet, ubevisst. Og se om du kan komme i kontakt med denne lille jenta eller gutten som denne strategien fortsatt prøver å beskytte. For disse strategiene har satt seg som spor i sinnet. De har skapt ubevisste mønstre som trer inn og opererer helt av seg selv. Man ser det ikke, for man tror bare det er sin egen identitet. Men det vi blir bevisst på, det kan vi endre. Og når denne delen av deg selv, dette indre barnet, får forløst smerten, frustrasjonen og blir sett her og nå, kan denne delen av deg selv heales, og disse strategiene kan fjernes. Fordi du blir bevisst og kommer til å se de tydelig og klart. Dette er det egoet er bygget opp av. Strategier og mønstre og tankeprosesser. Som vi fort kan forveksle med sjelen vår om hvem vi egentlig er. Men sjelen vår, den er helt nøytral. Det er en kjærlighetsfrekvens uten bedømming, som bra eller dårlig. Du trenger ikke å bære andres energi lenger. Du trenger ikke ta ansvar for andres energi eller prøve å lette andres energi. Jeg utfordrer deg til å stå i din egen kraft, selv om andre er nede. For hvis folk ikke vil løfte seg selv, må man rett og slett være sammen med mennesker som vil det. Og dette skal ikke forveksles med at man ikke skal hjelpe folk. Det er ikke det dette handler om. Klart vi skal hjelpe hverandre, støtte hverandre, backe hverandre, løfte hverandre. Men det skal gjøres i samsvar med folk som spør om hjelp. Fordi de selv ønsker å ta ansvar. Det er en stor forskjell. For dette jeg snakker om er ubevisste mønstre som skjer. Så med det så håper jeg du fikk noen nye tanker. Og så skal vi rett og slett gå inn i en meditasjon. Vi skal ta tilbake kraften. Alle de gangene du ga fra deg din egen energi. Da skal vi gå inn i en meditasjon. Og jeg inviterer deg til å finne ro i kroppen. Prøv å forløse spenninger. I dag skal vi jobbe med solar plexus, hvor alle disse energiene sitter, alle disse utfordringene som jeg snakket om i starten. Dette er ting som berører solar plexus. Her sitter kraften vår, her sitter frykten vår. Så i dag skal vi prøve å løsne opp i ting sånn at vi kan finne tilbake til motet vårt. Kanskje invitere inn et kraftdyr hvis du trenger mer hjelp til å finne mot. En tiger kanskje. Så vi skal bare finne tilbake til styrken vår.
sjelskraften, selvfølelsen til å si nei, sette grenser, ikke bære andres energi, ikke ta på oss andres bør. Det er ikke meningen at du skal bære andres bør. Det er ikke meningen at du skal være en katalysator for andres dårlig energi. Så det vi trenger å gjøre da, det er å få opp din selvfølelse. Få opp din forståelse om at du kan være i livet uten å bære andres energi. Og vi skal selvsagt være til hjelp. Jeg elsker å hjelpe andre. Men det er som sagt når de selv anerkjenner problemet sitt og ber om hjelp. Det er noe helt annet. Så en del av denne prosessen handler om tåle å stå i trykket av ubehagelige følelser. Hvis vi føler at andres energi er truende på en eller annen måte, vi føler oss ukomfortable. Det kan være når folk er sinte, folk er redde, folk er frustrerte, eller folk klager eller har smerte. Så syns vi det er vanskelig. Men lær deg, øv deg på å stå i trykket av andres energi. Og når du er med andre som ikke er i balanse, så fokuser på ditt eget hjerte, ditt eget solarplexus, om å stå og være hjemme i din egen solkraft. Det er i solar plexus du finner din egen solkraft, din egen styrke og ditt eget mot til å si fra på alle måter i livet. Mennesker som har dette mønsteret og disse karakteristiske sidene, de har ofte sånn frykt for å si nei, frykt for å sette tydelige grenser og ta vare på seg selv. De har ofte hatt en selvutslettende energi. Bare nå lar vi bare energien renne ned i føttene. Bare kjenn at føttene dine blir tyngre og tyngre. Og hele kroppen følger etter og blir tyngre og tyngre. Kjenner at alle musklene og alle cellene i hele kroppen ønsker å finne avspenning og ro. Jeg inviterer deg til å trekke pusten dypt ned i magen. Og gi slipp. Trekke pusten en gang til. Og gi slipp. Trekke pusten en siste gang. Og gi slipp.
Bare kjenn at du slapper mer og mer av. Kroppen din føles tyngre og tyngre. Du synker lengre og lengre ned i underlaget. Hvis du har noen spenninger, hvis du kjenner at det er et sted på kroppen du holder på spenning, om det er i hendene dine, i føttene eller i ryggen, hvor som helst, så bare gi slipp på spenningen. Kjenn at du synker lengre og lengre ned i underlagene. Kjenn at øyelokkene dine, de blir tyngre, tyngre. Muskulaturen i skuldrene dine slipper tak og skuldrene blir tyngre og tyngre. Muskulaturen i magen og ryggen slapper av. Nakken din slapper av. Bare ansiktet henger helt slapt. Alle musklene i ansiktet slapper av. Nå skal vi se om vi kan finne tilbake til noe av den kraften vi ga fra oss i oppveksten. Det dukker opp en dør fremfor deg. En dør til fortiden. Og bak denne døren så utspiller det seg en situasjon som var typisk i din oppvekst, enten en situasjon med foreldre, mor eller far eller søsken, familie eller venner. Jeg vil at du skal gå inn i denne situasjonen og kjenne hva skjer med solarplexuset ditt når du går inn i denne situasjonen. Kjenn på den tyngden du har i solarplexus, kanskje en frykt for de gangene du ikke klarte å si ifra, sette grenser, hvor du tok på deg andres energi hvis de var i dårlig humør, eller du prøvde å glatte over situasjonen eller løfte andre. Si til disse personene, eller denne personen, at jeg ønsker nå å få tilbake den kraften som jeg har gitt, som ikke er din å eie. Og se for deg at energien kommer tilbake til ditt solarplexus.
Se solaplexuset ditt bli sterkere og sterkere. Gjør denne øvelsen med hver og en. Jeg tar tilbake kraften som jeg har gitt fra meg selv når jeg ikke skulle det. Jeg tar tilbake min egen trygghet som jeg har gitt fra meg. Jeg tar tilbake mitt eget mot som jeg ga fra meg. Jeg tar tilbake min egen sjelskraft som jeg har gitt fra meg. Og jeg jorder denne kraften, denne solaplexuskraften, den får røtter og den jorder seg ned i jorda. Den blir trygg. Solkraften din blir trygg. Si til deg selv, ønsker ikke å bære lenger frykt for avvisning, frykt for å stå opp for meg selv, og ønsker ikke å bære andres bør, ønsker ikke å bære andres energi. Og se at all den energien du har gått og båret på, alle de steinene du har i sekken din som ikke er dine, som er andres bør, andres ansvar, andres energi, gi så tilbake denne energien i form av steiner i ulike størrelser som du har i sekken. Kjenn hvor tungt det er å gå og bære på den sekken. Så gir du tilbake steinene til de som eier dem. Kjenn du blir lettere for hver stein du gir fra deg. Nå kan du, når du har gitt fra deg alle steinene dine, tilbake til rettmessige eiere, så kan du takke for læringsprosessen og si takk for at du viste meg at jeg må stå opp for meg selv, ta vare på min egen kraft. Takk for at du viste meg at jeg ikke har vært glad nok i meg selv. Takk for at dere lærte meg at jeg må ta vare på meg, og jeg er ikke ansvarlig for andres bør. Når du har gitt tilbake alle steinene, kan du ta av deg sekken også. Og brenne opp denne sekken på et bål som er fremfor deg. For du skal ikke ha noe lenger noe sekk som du kan bære noen steiner i. Du skal kun bære din egen kraft, din egen sjel, ditt eget hjerte, som er formløst og lett som luft. Vi går ut av dette rommet med disse menneskene og disse steinene. Men det er en dør til. Det er en gul dør. Bak denne døren
så skjuler det seg en del av deg, en pike eller en gutt, et eller annet sted i din barndom, som bare rett og slett trenger å smelte sammen med deg igjen. En del av deg som du har avvist og forvist. En del av deg du ikke har villet vite noe av. Som du kanskje har skapt strategi rundt for å kompensere. Og ikke kjenne på dette såret, så har du bygget deg et ego med å være snill eller flink, eller man tror på denne historien om seg selv. Nå går vi inn denne gule døren. Der venter en del av deg selv, et aspekt av deg selv, som har noe på hjertet. Sett deg ned sammen med denne delen av deg selv og lytt til hva dette barnet har å si. Kanskje er dette barnet frustrert. Kanskje det er sinne. Kanskje det er lei seg. Ta barnet i armene. Og gi det all den kjærligheten du evner å gi. Kjenn at du skal aldri få vise noen deler av deg selv igjen. Du skal aldri gå på akkord med deg selv igjen. Det er altfor kostbart. Det er altfor dyrt å gå gjennom livet og bære andres bør. Ikke tørre å sette grenser og si ifra. Du er den store kjærligheten og ditt mysterie i dette livet. Du skal elske alle aspekter av deg selv og sette alle mentale, innestengte mønstre fri. Du skal leve i glede og frihet, trygghet og harmoni. Men da må du være nødt til, for å oppnå det, så må du kunne sette klare grenser og ta vare på deg selv. Det er din oppgave i dette livet. Og du skal ikke basere grensene og ta vare på deg selv og behovene dine. Det har ingenting med hva andres behov er. Andre trenger ikke å forstå. Du må ta vare på deg, din energi, ditt hjerte, din glede, din kraft. Bare se at solarplexus gløder. Akkurat som gull. Du kan ta ut av ditt eget solar plexus, hvis du føler at det er noe der. Ta ut energien. Kast det på et bål og la det brenne opp. Ut energien. Kast det på et bål og la det brenne opp.
Stol på deg selv. Stol på ditt eget hjerte. Vern om kraften din. Vær trygg. Vær tydelig. Vær ekte. Det er det eneste som er viktig. Alle andre identiteter kan du bare kaste på bålet. Nå går vi ut av dette siste rommet, og alle aspektene fra det vi møtte smelter sammen med oss. Kan vi vende tilbake til kroppen? Akkurat nå så kommer det et gyllent lys som dukker opp over hodet ditt. Og dette lyset har en spesiell egenskap til å rense ut gammel energi, gammel frykt, gammel stagnasjon. Det gylne lyset er varmt. Det kjennes som trygghet. Kanskje du kjenner en prikking og en varme. La dette lyset rense alt det gamle. Og når dette lyset kommer til solarplexus, så tar det ut alt det gamle. Hiler det gamle. Etterlater deg en ny, sterk, trygg kraft. Fyller det med din kraft. Din kjærlighet. Dette varme lyset fortsetter å rense nedover. Renser hele auraen din. Og alt det gamle renner ut og ned i jorden under føttene dine. Du kjenner at du er avslappet. Du er helt trygg. Du slapper av hele kroppen. Du er din viktigste støttespiller. Tre inn i din verdighet. Tre inn i din glede. Respekter deg selv. Respekter dine egne følelser, og respekter dine egne behov. Da kan du røre forsiktig på armene dine, og røre forsiktig på føttene dine igjen. Kjenn at du er tilbake i rommet. Denne følelsen kan du ta med deg ut i dagen eller inn i natten. Og du kan vende tilbake til denne prosessen så mange ganger du har behov for det. Husk at du alltid er elsket. Husk at du alltid er trygg. Husk at din sjel er evig. Alt som kommer og går, er ikke din sjel. Din sjel er uforanderlig, tidløs. Takk for at du var her. Bli gjerne med i Facebook-gruppen min, Anne Elisabeth Lien. Meditasjoner heter den. Det er en gruppe
Det er ikke min privatkonto. Det er veldig mange som forveksler. Men min privatkonto heter bare Anne-Elisabeth Lien. Og denne gruppen heter Anne-Elisabeth Lien Meditasjoner. Så med det så ønsker jeg deg den beste dagen. Eller natten. Ta vare på deg selv. Og din egen kraft. Med lys i hjertet. Til deg. Fra meg.